Gi meg en F, gi meg en Y, gi meg to L-er, hvem er det som spiller? Gi meg en Y, gi meg en N, det er inn og spille i fyllingen. Altså, jeg kom jo inn i fotballmiljøet i fyllingen, for jeg begynte å spille fotball da jeg var 12 år selv. Så jeg spilte jo i fyllingen, og på fyllingens A-lag til opp i andre divisjon. Så jeg flyttet jo egentlig bare fra laget og opp på tribunen. Det var vel egentlig tilfeldig. Vi var med og Trond Jensen, Kjersti Davanger, Rolf Kjersti Malmanger. Og så var vel, det var kanskje et par stykker flere, men vi var 5-6 stykker som bestemte for å lage en supporterklubb. Og Rolf Espeland, ja. Og da var meg og Trond var formenn, vi kalte det formguttene, Trond Jensen, og så begynte vi å bygge noe, og så skrev jeg den første sangen, denne Heia fyllingen, gule og blå, og så begynte det å bygge på seg, sant? Og så plutselig ble vi flere folk, så var vi 10 eller 20 medlemmer. Men grunnen til at det vokste også mye var at vi hadde sosiale sammenhenger hele tiden. Vi hadde supportertreff en gang i uken. Da var det kaker og baking, og Karien og Greten de bakte kaker til alle supportertreffene, og så begynte det å bygge på seg. Så var det gjerne 20-25 på de supportertreffene. Jeg husker vi også hadde innleid artister som kom og spilte for oss, sant? Og så etter hvert så, og du vet, disse 25, det var jo forskjellige folk, gjerne 10 ble byttet ut hver gang. Så i løpet av et år så var gjerne 30 stykker til stede, men det var gjerne 150 som var innom de supportertreffene, men plutselig så var vi 1000 på tribunen. Sånn. Så vokste det seg opp til å bli noe som kulminerte jo med en cupfinale etter hvert, og ja, det var fine tider. Nei, hva jeg savner mest egentlig, jeg vet ikke, du savner det jo rett og slett som en epoke, for det var jo en fantastisk epoke som begynte jo egentlig i 86-87. Denne epoken der. Og så begynte vi sånn og sånn, og så var vi vekket da, meg og Trond Jensen og Rolf Barmen, vi var jo på en sånn sydentur, eller jorden rundt-tur. Så vi var vekke den sesongen faktisk da fyllingen rykket opp i eliteserien. Men jeg savner som sagt den epoken, og det var mange gode krefter. Så var det mange fyllinger av et kjempegodt lag. Sånn, selvfølgelig med Ludvigsen-brødrene, Kjell Rune Pedersen, Trond Totland og Tor Vikenes og Asbjørn Helge. Og så var det gode ledere med Tom Knudsen, Ove Helgesen og gjengen, sånn, som var i ett med tiden og var med å skape tingene. Så var det godt samarbeid mellom supporterne og spillerne, og også supporterne og de andre lederne i styret, sånn, altså i fotballstyret for eksempel. Så det var en god symbiose, mye. Det er i hvert fall, den eneste måten å skape det på, det er å ta tak i det. Fyllingen har jo Fyllingsdal har en sinnssykt tøff maskot som de kan bruke, som en lilla gorilla. Og hvis de hadde tatt tak i den, og så begynte å jobbe litt rundt den, og begynte å jobbe nå, så tror jeg vi kunne klart å skapt noe her på Varden. Det tror jeg. Men det må tas tak i, og så må mange folk ha lyst til å gjøre det. Mennesker, det er human factor, det er menneskefaktor som betyr noe. Det er å dra med seg mennesker. Klarer du å engasjere folk, og få de med at vi skal ha det gøy sammen, og være glad i hverandre og ha det kjekt og ok, så kan vi klare å skape noe. Og det vil med en gang påvirke de som er ute på banen, jeg er helt sikker. Hvis man klarer å, la oss si, starte opp en sesong neste år, med 100 stykker på tribunen, som på en måte er klar til å, og da vil det med en gang spre seg. Nei, egentlig ikke. Jeg merker jo det at folk har et forhold til meg, men jeg er egentlig i gåstein lykkelig uvitende og kanskje jeg egentlig skulle vært mer observant på at jeg på en måte har litt en status, sant, altså et vis, men jeg har ikke noe sånn særlig forhold til det selv. Men jeg merker det at det er mange som på en måte er glad i meg og har satt pris på det som jeg har gjort, og sånt, så ja. Altså fra perioden så klart at cupfinalen var svære greier, sant? Altså, det var utrolig ok.
Men vi trodde vi var et jævla stort tog på vei opp til Ullevål. Når vi kom inn på Ullevål stadion, så var vi 3-4 tusen, og Rosenborg, de var 20 000, sant? Vi var liksom bare borte i kroken der. Men det var en fantastisk opplevelse, både med cupfinale og cupfinaleshowet. Og det jeg kanskje husker best, det var jo vi ryddet jo Oslo etter oss. Vi hadde med oss ren Bergen som vasket Oslo, sant? Og det tror jeg vi kanskje er noen av de få som har gjort, men vi hadde jo sånn cupfinaleshow, det var jo kjempegøy, med Vinskvetten, Yngve Sæther, Ove Tue, Marit Voldsæter, Davy Vatne var med, hadde kjempegodt band, og det het The Voice den gangen. Det var jævla styr bort i Oslo. Ja, altså han var jo i Guinness rekordbok, både på forsiden og inni, så om han var en rekord, eller han kom inn i boken her, for den var et jævla klenodium, og helt sinnssyk, insane, hele opplegget. Jeg husker det, han var jo så god, men med Bror Jensen, som konstruerte denne gullstrupen, kalte de han. Og jeg husker VG, de ringte og spurte om jeg ikke kunne være med på et intervju inne i byen, og så kan ikke du ta med den Europaten. Og jeg hadde hverken bil eller han ta med meg, men så jogget jeg han inn til byen, herfra. Og da holdt jeg han bare i håndtaket, det var 3 hjul på han. Så løp jeg han inn til sentrum i Bergen, langs Fjøsangerveien, og helt absurd egentlig. Og jeg tror VG tok bilder av meg når jeg jogget han over Danmarksplass. Ja, det var tidlig, altså. Nei, den ble, jeg synes Oddvar Hansen sa det, at han lå i veien, og han ble makulert. Jeg tror han ble kjørt på dungen, og det er egentlig jævla synd. Det burde ikke skjedd med han. Vi burde varetatt han, og han kunne vært lakkert om igjen, sant? Men han var svær, uhansamlig. Nummer 3 vil jeg si Vidar Barhus. Og så er jeg nødt til å ta med Rolf Barmen, for han er bestesjommen min. Ikke nødt til å ta med, men jeg synes han var også en spiller som spilte seg sinnssykt opp ifra kanskje begrenset talent, og bare gjennom jobbing så ble han bare bedre og bedre og bedre. Så jeg tror han har tatt nummer 2. Og så egentlig så er det vel egentlig bare å si at jeg må ha 2 på førsteplass, og det blir brødrene Ludvigsen. Rett og slett, fordi de var vel egentlig fantastiske fotballspillere. Altså, Ove Helgesen betød enormt for Fyllingen, sant? Altså, når Ove Helgesen døde, så kan jeg si det sånn at egentlig så hadde jeg egentlig lyst til å holde en tale for han i begravelsen. Hvorfor det ikke ble til, jeg skal ikke si jeg angrer, men for meg ble det feil at jeg ikke gjorde det. Ove Helgesen for meg, han var hvis du har 5 pilarer i livet ditt, sant, så var han nok en av pilarene i mitt liv. For når jeg da, etter at han ble gravet, virkelig tenker igjennom hva innvirkning han hadde på mitt liv. For han var første trener jeg hadde i Fyllingen når jeg kom her til. Og så var han da en faktor hele veien, sant. Oven trente meg, jeg spilte fotball med han. Han var trener for når jeg spilte på U-laget til Fyllingen. Han var formann i Fyllingen. Han var egentlig utrolig flink. Ove Helgesen, du ser alt vi har her. Nesten hele anlegget her kunne du nesten skrevet Ove Helgesen under på et vis, sant? For han har vært lederen. Så for meg var Ove Helgesen en pilar i Fyllingen og Fyllingsdal og Fyllingen idrettslags historie, så det holder. Nei da, det var jo kjipt det, og så etter hvert så på en måte, jeg skal ikke si det jeg forsvant, men supporterklubben, den tørket liksom inn, sant? Og det ble bare en naturlig greie at det tørket ut, og Gudene vet hvorfor, men vi jobbet jo beinhardt, meg og Trond Jensen, med den supportervirksomheten. Vi slet oss jo ikke, skal ikke si vi slet, men vi holdt jo på med det i 6-7 år, og egentlig det første jeg gjorde når mitt år begynte, det var å sette opp Fyllingen sin terminliste, og så stilte livet inn etter terminlisten til Fyllingen. Og når jeg ble familiemann, så måtte på et eller annet punkt så måtte jeg hjemme med det. Nei, altså,
Jeg begynner å bli en gammel mann, ikke sant? Altså, så jeg får si sånn, men jeg må si det, jeg har ikke bare vært med et par-tre kamper her i år, og jeg synes de viser mange gode fotballspillere, og jeg drømmer om at den tribunen kan fylles opp. For med en gang den blir fylt opp med mer enn 500 mennesker og 1000 mennesker, så vil de utpå der begynne å prestere det ekstra som gjør at de begynner å klatre oppover. Det mener jeg. Ja, det tror jeg vi fyllingen, altså. Synges ofte sanger, det lages mange spøk, om byen vår så stadig vekk for regn var på besøk. Hvis du er lei av gata, så er det ganske trangt, så er det ikke sikkert vi behøver dra så langt. Ut fra sentrum, gjennom en tunnel, du kan spørre, hvor er dette her? Åååå, det er fyllingen, vi er så vest av vind og er vanskelig å slå. Åååå, heia fyllingen, hver gang vi skal heie på de gule og de blå. Åååå. Det var ikke vi så mange, men nå er vi blitt flere. Når kravene blir større, må vi jobbe mer og mer. Vi vil spille fotball, mens andre spiller blues. Vi har ikke tid å tenke på et liv i sus og dus. Mange kjenner oss, mange reiser med. Mange stopper opp og spør oss hvem vi er. Heia fyllingen, vi er så vest av vind og er vanskelig å slå. Heia fyllingen, hver gang vi skal spille skal vi heie på de gule og de blå. Vi kjører!